Litt trøtt i trynet. God morgen. Da er det juli. Det er 2023. Vi er i Lunde. Da tenkte vi egentlig å ta en liten motorsykkeltur med de to herre her. Nå skal vi kjøre til Steinkjer, litt nord for Steinkjer i dag. Jeg på min nye Indian. Og Geir på sin nye BMW. To nye sykler. To gutter på tur, som har vært på tur før. Jeg tenker det her blir helt strålende. Så skal vi filme litt. Og så ser du meg igjen senere i dag. Så filmer vi litt fra syklene, og så skal vi til Lofoten, og vi skal til Andenes og over til Kalvøya og litt sånn. Så jeg tenker det blir en fin tur. Litt rødt i trynet, men det hjelper seg når man kommer på sykkelen. God morgen.